Velkommen til Krimfestivalen. Nå skal vi ha en samtale som har fått navnet fra Krimforfatterskolen til Krimdebut. Og da ligger det jo litt i kortet at det to debutanter jeg har med meg akkurat nå. Hanne Gelein og Ellen G. Simensen, velkommen til Krimfestivalen. Tusen takk. Tusen takk for det. Jeg foreslår da at vi starter på skolebenken, for dere har begge to da vært elever ved Cappelendams krimforfatterskole. Og for oss som ikke har gått der, Ellen, hvordan fungerer det? Nei, da, både Hanne og jeg var jo i det første kullet. Vi gikk i hver vår klasse, men det var i 2016, så vi var som forsøkskaninene, men da var det jo å søke med en tekst, så litt sånn audition via tekst, til opptak da, til klassen. Åh, litt skummelt, eller? Du skulle sende fra seg noe? Ja, det var veldig skummelt, og den teksten jeg sendte fra meg er jo den som er med i debutboka mi, ble det til slutt. Sånn at det var veldig stort. Jeg var utrolig glad når jeg kom inn på skolen, fordi at det var første gang jeg hadde sendt fra meg noe som helst. Så det ble en sånn bekreftelse på at man var god nok til å komme med der i hvert fall da. Hvordan var din reise inn i forfatterskoletilværelsen, Hanne? Jo, det var litt det samme. Jeg har i mange år holdt på å skrive for meg selv. Jeg hadde litt dårlig selvtillit, begynte å tenke at nå må jeg gjøre noe ut av denne drømmen, for den drømmen om å bli forfatter har jeg hatt helt siden jeg var lita. Så jeg tenkte at nå var det noe eller aldri. Så jeg søkte på en del ting, kom ikke inn, og så jeg tilfeldigvis det her Cappelen krimforfatterskole, som hørtes veldig spennende ut. Så da bare hevet meg på og skrev en tekst da. Jeg må jo bare innrømme at jeg hadde ikke skrevet så mye krim før da. Men krim ble det da. Og det har jeg aldri angret på, for det er en sjanger som er veldig spennende å jobbe med. Du har liksom så mye, du får så mye drive i at historien må hele tiden gå videre fremover da. Sånn var min vei inn i krimverden, og jeg synes jo krimforfatterskolen var en veldig fin start. Det var gode lærere og møtt mange engasjerte folk som også liker å skrive. Da. Så for meg var det en sånn fantastisk måte å starte og få litt selvtillit på at det jeg har holdt på med faktisk dugde. Ja. Ja, og bøker ble det, som du sier, fra dere begge to. Hanne, du var først ute i februar i fjor med din bok Alle fugler små. Fortell litt om den. Ja. Det er jo en krim som utspiller seg i Trondheim. Der møter vi to hovedpersoner. Det er Silje, hun er lege, og hun har nettopp flyttet til Trondheim. Hun har rømt fra en voldelig eks, bare for å se at han følger etter henne. Så hun starter ganske så ufrivillig på patologen, og dukker veldig inn i arbeidet. Under sin første obduksjon så ser jeg at det er noe som ikke stemmer, og blir veldig engasjert i en ung gutt som tilsynelatende ingen bryr seg noe om. Da. Og når hun jobber med denne saken så ser jeg på litt gamle saker, og da dukker det opp noe dødsfall med noen andre barn. Og mora til det ene barnet her, hun heter Ingeborg og er dommer. Hun sitter og jobber med en ganske fæl overgrepssak som involverer en ordfører. Og under jobben med denne saken så dukker det opp en del trusler i form av sin datters yndlingsfugl da. Og det her dukker opp både død og levende, og det vekker et spørsmål som hun alltid har lurt på. Var den drukningsulykka i Nidelva egentlig ulykke? Så på hver sin kant så begynner de to her ganske slitne, sorgpreget damene å nøste opp litt da, i hva som egentlig foregår. Ja.
Veldig spennende. Det var kort. Det var, ja. Ja, og det ikke sant? Det alltid vanskelig det å skulle fortelle om mange hundre sider på bare noen få setninger. Men Ellen, du ja. Kom da ut med din krimdeby et halvt års tid senere, i august 2020. Tro meg når jeg lyver. Den har vi her. Veldig stolt av å komme dit og kunne debutere med krimroman på Cappelen Damm. Ja, det jo, altså jeg søkte på krimforfatterskolen med fortidshistorien som er med i boka, men veldig mye av manuset har jo blitt jobbet ut i etterkant. Bare lyst til å si litt av det som Hanne sa i stedet, at det å gå på krimforfatterskolen har vært gitt veldig sånn selvtillit, da. Så det har blitt et sånn springbrett sånn sett å møte likesinne. Men den store jobben begynte jo sammen med redaktør på Cappelen Damm, det må bare sies. Og det har vært mange runder og da kjennes det veldig godt ut når man på en måte er i mål med et stort arbeid. Men i alle fall tror man er lyver, så er det Lars Lukassen som er politietterforsker. Handlingen er lagt til Ringerike der jeg bor, og Lars han er en helt vanlig mann med vanlige utfordringer i livet. Han har en datter som heter Annie, som han har deltidsansvaret for. Og en dag så er det en tidligere medelev eller klassekamerat som blir funnet død da, i en park. Og det blir en etterforskning rundt den saken. Og oppi alt det her så kommer det en dame flyttende som heter Johanna Brekke, som er et sånt litt uskrevet blad, men får ikke helt taket på henne, men hun blir læreren til Annie, altså datteren til Lars. Og Johanna Brekke bærer jo på en fortidstraume som påvirker henne i arbeidet. Og datteren til Lars er en jente som blir mobba på skolen, sånn at det blir en del ting rundt det her som ikke er helt greit. Og etter hvert så dukker det en litt mørk karakter opp, som politiet døper til eventyrfortelleren. Og eventyrfortelleren er en karakter som oppsøker barn og deler av sine innerste tanker. Så både i etterforskningen og for karakterene, da, personlig så er det ganske vanskelig å skille mellom hvem som er venn og hvem som er fiende. Så det er dette her litt mørke som preger krimromanen på litt ulike vis. Og så har dere gjort et forskjellig valg på et ganske vesentlig punkt, og det jo det du snakker om nå, Ellen, med at du har en etterforsker. Det har ikke du, Hanne. Nei, det har jeg bevisst valgt å unngå. Jeg hadde veldig lyst til å få fram, ha litt vanlige folk i litt ganske vanlige yrker, da. Det er veldig mye bra krim om etterforskning og sånn, men det, jeg hadde litt sånn lyst til å få fram et sånt hverdagsmenneske som kanskje ikke har helt ressursene, sånn sett etterforskningsressursene på sin side, da. Men har liksom et ønske om å finne ut noen ting, forstår fra sin kant i verden at her er det noe som ulmer under overflata, og at de tar tak i det, da. Til tross av min motgang, så jeg hadde rett og slett egentlig bare lyst til å utvikle to karakterer som kanskje var litt uvanlige da, i krimverden i Norge i dag. Ja, og håper jeg lyktes med det da. Ja, og hvor mye måtte du sette deg inn i politiarbeid, Ellen, for å kunne ha en etterforsker i din historie? Ja, altså, Lars Lukassen var i utgangspunktet ikke hovedkarakteren. Det var Johanna Brekke som var det, og så ble det her gjort om litt etter hvert som manuset vokste fram. Så hos meg så er det tre karakterer som har stemmen. Det jo da Lars Lukassen som etterforsker, Johanna Brekke, den her lærinnen som kommer, og eventyrfortelleren. Så alle de tre har fortellerstemmer. Og i forhold til etterforskningsarbeidet, altså jeg kan ikke skrive en ren etterforskningskrim, for at det har jeg ikke kompetanse til. Så jeg snor meg litt unna det, men her er det, vi har valgt å kalle det en psykologisk krim, fordi at det er med politiarbeid, men det er veldig mye av det, den psykologiske thrilleren, elementer av det, som er med i handlingsforløpet.
Så Johanna Brekke har jo også sin sine ting i livet som hun prøver å finne ut av fra fortiden, så det ligger jo en slags etterforskning der også. Ja. Og så det en ting dere har til felles, og det at dere begge har valgt eget hjemsted til å dra handlingen i historien deres. Hanne, jeg går ut ifra at det både fordeler og ulemper med det. Ja, jeg vil egentlig si at det bare fordeler med det. Jeg har jo skrevet en krim fra Trondheim. Synes jo selvfølgelig det verdens beste by. Fordelen med Trondheim, det det at for det første så har den en ganske litt sånn mørk historie, men så har den veldig ulike deler både i sentrum og bydelene rundt, som gjør at det veldig lett å få ulike scener da. I tillegg for alle som har vært i Trondheim eller bor i Trondheim, så vet man at i Trondheim så det veldig, veldig mye vær. Det veldig mye dårlig vær, og på vinteren i Trondheim så det litt vanskelig å skrive en feel-good-bok da. Så den har liksom vært med og dratt stemningen litt mer til det dystre da. Så jeg setter jo egentlig litt pris på det, at det har gitt et litt sånn dystert drag over boka. Så jeg synes at Trondheim må nå være den beste krimbyen. Og så synes jeg det litt artig å bidra med at det skjer ting nord for Sinsenkrysset også. Det må jeg si. Ja, hvordan har været på Ringerike påvirket stemningen i din bok, Ellen? Jeg må si været på Vestlandet har dominert det enda mer. For jeg har jo handling lagt til både Ringerike og ytterst i Sognefjorden. Så jeg jo født og oppvokst her på Ringerike. Vi har ikke så mye vær her som i Trondheim, tror jeg, men noe det jo, men klart Ringerike jo også en plass med mye historie, går tilbake til lenge før vikingetid, og det en middelstor by, vi har mye natur rundt, og det kort vei til Oslo. Så her det på en måte mange ting man kan ta tak i og lage ulike scener fra. Og så det jo sånn at jeg har jo en mamma som fra Nordgulen, da ytterst i Sognefjorden. Og vi bodde der også når jeg var barn, og jeg har tilbrakt alle sommerferiene mine der. Så det et sted som jeg veldig, veldig glad i. Så den fortidshistorien som jeg refererer til, som Johanna Brekke en del av, den utspiller seg i Nordgulen. Og det å kunne bruke naturen, altså fjorden, de høye vestlandsfjellene, gårdene, det her liksom tette samfunnet, det jo perfekt for å skape både psykologisk krim, men også ja, etterforskning. Og her der ligger duka rett og slett. Altså. Så jeg synes det var veldig spennende og liksom spennstig å dra handlingen helt over til Vestlandet, men vi har fått gode tilbakemeldinger fra lesere på at de synes det et ordentlig innslag, at det liksom, det skjer en del da. Mm. Og så skriver dere begge såkalt virkelighetsnær krim. Hvordan vil du definere den undersjangeren av krim, Ellen? Altså, virkelighetskrim kan man jo på en måte trekke mer mot true crime, ikke sant? Men virkelighetskrim jo å skrive tett opp, skrive om virkeligheten. Jeg har jo valgt å ha karakterer som vanlige mennesker. Det ikke noe, de har ulike ting de strever med og hemmeligheter de bærer på, men det det mange mennesker som har. Min etterforsker en vanlig etterforsker. Han har ikke store alkoholproblemer eller ikke sant? Vi trenger ikke å legge til en masse greier. Så han en vanlig mann med sine utfordringer. Og det også å bruke, holdt jeg på å si, altså, jeg satt jo lenge og vurderte om jeg skulle dikte opp en plass, eller om jeg skulle bruke stedet jeg bor, og for meg å kunne bruke byen her jeg bor, og også Vestlandet, det et ordentlig sted. Man kan kjenne seg igjen, man kan gå i gaten her, og så kan man, hvis man har lest boka, så kan man kjenne seg igjen. Så det å skrive om virkelige, altså det fiktive personer i boka selvfølgelig, men altså det å skrive om virkelige hendelser da, altså i et fiktivt univers, jeg tenker at det, i hvert fall når du drar det også mot det psykologiske, så synes jeg det blir veldig sånn,
spennende også da, fordi det kunne skjedd i virkeligheten. Og så er jo du, Ellen, ikke politietterforsker og ikke lærer, men hos deg, Hanne, så er det liksom mer enn omgivelsene som er tett på virkeligheten. Ja, det er det. Jeg har jo skrevet fra et miljø som jeg kjenner veldig godt. Det er fra sykehuset, og nærmere bestemt St. Olavs. Da. Og sykehus det er jo en egen verden som ja, ganske mange får ta del i. Men innenfor den veggen så utspiller det seg veldig mye dramatikk. Da. Og det er litt spennende å Og gjennom arbeidet mitt på sykehus har jeg blitt veldig interessert i mennesker. Jeg har fått vært veldig heldig å stå nære mennesker i å hjelpe dem i ganske alvorlige situasjoner. Og det som har imponert meg er liksom hvilken styrke som bor i folk. Da. Helt vanlige folk som blir utsatt for trauma eller sykdom. Og det har jeg prøvd å ta fram i boka mi, skrevet litt om hva det er som gjør at folk henter litt styrke til å klare å fortsette å komme seg litt opp av dritten. Da. Og det er jo også noe vi alle opplever fra tid til annen, så det skjer, ting skjer i livet da. Jeg kan jo skyte inn at jeg er jo utdannet lærer, jobbet som lærer i 12 år, jeg er ikke lærer akkurat nå, så det å liksom bruke litt av egen erfaring og hva på en måte elever kan oppleve, har jeg jo brukt i boka. Så, og jeg støtter veldig oppe når det Hanne sier i forhold til det å, altså det å jobbe med mennesker og se hva de opplever, og i en skoleverden så kommer vi tett på både foreldre og barn, og i den jobben jeg har nå som karriereveileder så er jeg tett på mennesker hver eneste dag i forhold til ulike situasjoner de er i, og det er jeg synes på en måte det å skape karakterer som kunne gått rundt i byen her det, og ja, eksistert med sine utfordringer, og det synes jeg liksom, det gir en sånn nærhet i teksten, og det å kunne få lov til da, som forfatter å gå inn i det indre, og ja, jeg synes det gir på en måte, til meg personlig da, noe mer enn å lese på en måte sjangre som drar det veldig langt ut på viddene så, men det er hver sin smak da. Og så debuterte dere jo i et litt annerledes år. Begge to, Hanne, du rakk lansering, du rakk å være på Krimfestivalen i fjor, mens duellen kom liksom midt i en annerledes verden. Men for noen år siden her på Krimfestivalen, så omdøpte vi det mange har kalt for den vanskelige andre boka til den morsomme andre boka. Så spørsmålet er jo da, er dere i gang med noe nytt? Ja, jeg er godt i gang. På den oppfølgeren min nå, så beveger jeg meg enda tettere på virkelighetsnær krim. Da. Jeg beveger meg ganske sånn, egentlig litt inn på true crime-området. Jeg har gjort noe veldig spennende research på mitt eget fagfelt for en stund siden, og har skrevet et utkast da, som jeg holder på å jobbe videre med nå. Og jeg synes det er et kjempespennende tema, og jeg har så utrolig lyst til å fortelle mer da, men må nok vente før det blir litt mer klart. Ja, men jeg forstår hva de mener med den vanskelige andre boka, for når du jobber med den første så har du liksom, du har ingenting å tape. Du må bare kjøre på og skrive og gjøre det beste du kan og håpe egentlig på det beste da. Men nå så har jeg jo fått utgitt en bok, så nå har jeg veldig lyst til å vise at jeg klarer å skrive til. Da. Så litt vanskelig, ja det er det. Hva med deg, Ellen? Nei, jeg er i gang med bok nummer to, og så er jo problemet at jeg har litt for mange ideer oppi hodet, sånn at jeg har jo ideer til flere bøker, også i andre, altså ren skjønnlitterær, bok i det, jeg liker å skrive dikt, jeg liker å skrive for barn, jeg er litt sånn så jeg må fort på en måte bare ta meg selv litt i nakken og nå er det det her jeg gjør, og det er viktig for meg å få ut en bok til i Lars Lukassen universet
Så det blir, hver bok jo enkeltstående, har jeg tenkt. Men at det blir en serie med Lars Lukassen i... ja, om han liksom blir like mye hovedkarakter hele veien, det får vi jo se på, om det er andre karakterer som skal få muligheten til å tre litt mer fram. Men at det, på en måte, han er en del av det. Så jeg i gang, og jeg kan ikke si så mye om det, men vi skal ha et møte nå med Kaplan neste uke. Og jobbe litt videre med redaktør, og synes jo det blir også virkelighetsnært, ikke opp mot true crime, men opp mot en tematikk som jeg tror ikke det er skrevet så mye om før, men som berører en god del mennesker. Så det skal bli kjempespennende å gå enda djupere inn i. Ja, veldig, veldig spennende. Det betyr jo da, nå vet vi at det kommer oppfølgere fra dere begge to, så da får vi alle sammen lade opp med bok nummer en, både fra Ellen og Hanne. Det er altså bare å lese Trommer når jeg lyver og Alle fugler små. Lykke til videre med den vanskelige andre boka. Ok, jeg får være med på at det vanskelig. Det var veldig hyggelig å ha dere med på Krimfestivalen. Takk for praten. Takk for veldig hyggelig å være med. Og så må jeg minne alle dere på da, at det finnes mange, mange flere videoer her på krimfestivalen.no. Så bare leit litt rundt, finn samtaler du har lyst til å høre på, og sett deg ned og kos deg.